Ja, hva skjer her? Nå begynner vi på laksemosen, på forretten. Du bruker kokebok? Ja, jeg må bare, jeg må liksom, ja. Jeg må ha oversikten, jeg kan ikke helt i hodet, jeg skal inn med det. Så da får jeg bare begynne å... veie opp. Veie opp, ja. Den ser god ut, den laksen, altså. Blogger Caroline Berg Eriksen er denne uken en av fire kjendiser som disker opp til fire stjerners middag på TV Norge. Vanligvis er det ikke spart på noe, og gjestene er nærmest rullet hjem etter å ha spist de lekkreste retter. Fotballfruen er opptatt av ernæring og er blitt kjent for sitt lavkarbokosthold. Og det var selvsagt dette som sto på fruens meny. Jeg brukte oppskrifter fra livsstilsboka mi, som jeg har gitt ut nå, så ja. Serverte du noe lavkarbo? Ja, det gjorde jeg. God mat. Og hva var responsen på det? Det var veldig positivt. Det var det. Jeg er veldig glad i mat, og glad i å lage mat og spise mat. Så jeg har et godt forhold til mat. Hvem er den beste kokken på kjøkkenet av dere to? Og den mest kreative i hvert fall. Ja, kanskje, men vi er flinke begge to. Vi liker å lage mat sammen. Jeg føler vi utfyller hverandre ganske godt. Mm.